Har de ikke tatt tisse til Geir enda? Står tisse til Geir på rommet enda? Slutt å synge. Kan ikke du gå og ta tisse til Geir, vær så snill? Hvorfor skal jeg ta pisse til Geir når du kan gjøre det? Ja, men jeg tar ikke tisse til Geir. Vær så snill. Det lukter så sykt. Det begynner å komme ut av gangen. Geir han jo en skikkelig åskrok. Han har jo satt igjen en skål full av pesso på soverommet. Kan du være så? Jeg får det ikke til. Jeg klarer ikke å gå inn på rommet. Jeg klarer ikke å unnikke og flotte litt av skål med litt pesso oppi. Hva faen da? Nei, jeg skjønte jo med en gang at hvis det var noen som skulle ta ned skålen med pess, så var det jo meg. Herregud, det er jo ikke, hallo, ja. Det er noe mye som er ekkelt å ha i skålen med litt pess oppi. Hvis man tenker på det, så er det jo ikke så galle. Jeg kunne ha bordet den opp og ned mange ganger hvis det var det jeg skulle stå på. Her kommer det urin ifra. I en dessertskål? Oh, yeah. Her kommer pessene, skjøy. Kom hit! Nei, ikke kom hit. Hva faen? Skal du ha urin? Nei, kutt ut deg! Kristian! Gå ut med Kristian, det lukker litt på peilen. Åh! Kristian! Hva faen da? Ja, så godt! Kristian, gå ut, Kristian! Han Geir, han er så forfengelig, så jeg synes det var ganske rustende til han å være at han hele tatt hadde pesset på den der skåla. Og i hvert fall nå da, når han ikke engang har tatt med seg ut. Hvordan er det du helst til det nå? Helt glemt å bli det skoen som stod ute med. Jeg tømte det på plena. Så der kan du hende han har gjort en bommert, hvis ikke kan du hende han har villa territoriemerket soverommet, så ingen andre skal ta det ifra han etter han har foren. Det har han i så fall klart med glans. Kan du sette bildet? Det lukta det gammelt mannpess inn her. Ja, det lukta usunt mannpess. Det lukta... Haukås senior. Spesialblanding. Fra Bodø. Det lukter nordlandspits. Hva faen da? Er det ikke veldig spesielt? Det er kjempe. Meget, hvertfall han som påstod han var så forfengelig. Det er kjempe spesielt. Det er veldig spesielt. Tror du han har gjort med vilje? Ja, det vet jeg.